Europe. Grenade out. Flash. Oh, de kan komme derfra. Oh, ikke blokk meg! Det var en bak i... Et ja, han drepte meg. Nice. Wow. Wow. Rune går alene med noen annen. Om du fant ikke en usp? Jeg fant meg. Ahaha, nå er det faen med game on, bitches. Der ser du. Nyboks. Kurva! 5-7 du har greier. Å du. Kall du banan? Banan pistol. Nå ser jeg til. Banan 1, du. Piker på deg, jeg. 12 HP, 12 HP. Piker på deg. Ja. Fitta. Du må jo skyte han her da, da. I don't get that shit. Thank you. Nice. Just... Let's wait for everyone. Let's push together. Mid garage. Mid garage dead. Could be in. I'm just gonna push Squeaky again. They don't like send anybody. Actually, no. They're probably gonna hold. Yeah, because I can't. Nice. There is one. Ja. No was. Grenade out. Decoy. Reconnector. Jeg tok det 4 stykker. Rett i veggen, sikkert. Ja. Enter. Skal du ha våpen en plass? Jeg er connected, ja. Ikke våpen. Så den bak der.
bak deg, Espen. Han skjøtter det også.